Nå skal vi se på den narrative rapporten. Den narrative rapporten starter per default hos lokal partner. Hvis dere ønsker at den skal starte heller hos dere, så gi oss beskjed, så skal vi flytte den. Nå er denne tom. La oss si at Katrine har kontaktet meg da, og sagt at nei, den skal starte hos meg. Og da ser det sånn ut. Hvis den starter hos lokal partner, så vil det være ferdig utfylt her. Og da kan dere redigere. Men nå er denne tom. Da legger dere inn, dette ligner jo veldig på det dere har gjort før. Da legger dere bare inn teksten. Jeg skal øke alle skrifter, altså tegnene, før jeg publiserer det, men jeg, det skal være god plass til å skrive. Men når dere har lagt inn all teksten, så er det muligheter for å laste opp. Og hvis det er slik at enten dere eller partner, de har nemlig også opplastningsmulighet, laster opp veldig mange bilder, er det fint om dere også laster opp en bildeliste. Denne bildelisten ble sendt i forbindelse med den bildepakken som jeg sendte ut, så ligger det et eksempel på en bildeliste. Eller dere kan lage deres egen. Men hvis det er veldig mange bilder, er det veldig praktisk for oss om dere legger med en liste. Så dokumenter og bilder kan lastes opp her. I tillegg så skal dere laste opp det Excel-arket dere har fått av Marte på resultatrammeverket. Så fyll ut det og last opp her. Så er det egentlig bare å trykke submit når dere er ferdig. Og det er hele den narrative rapporteringen.